Bibelen, det er Guds ord, og det er boka som vi kan tro på og stole på og bygge på. Ofte så hører vi om at man gjør et skille mellom Gamle- og Nytestamentet. Og noen snakker om den gammeltestamentlige testament, Guden, osv. Men det slik er det jo ikke. Gud er den samme fra Første Mosebok til Johannes' åpenbaring. Og Gud, Guds ord er åpenbart fra himmelen til oss som menneskehet. Og er en velsignelse på så utrolig mange områder. Men nøkkelen ligger i å stole på og tro på hva Bibelen sier. Noe av det som er fantastisk interessant i våre dager, det er hvordan profetene talte om det som skjer i våre dager. Og her bør det ikke være noen spekulasjoner eller antagelser i tåkeheimen, men Bibelen er klar og tydelig. Og hør bare her fra profeten Esekiel, kapittel 36, så står det i vers 24.: For jeg skal ta dere fra folkeslagene og samle dere fra alle landene, og jeg skal føre dere inn i deres eget land. Her taler Gud til det jødiske folket og til nasjonen Israel. Og han sier at det kommer en tid da Gud skal hente dette folket tilbake igjen til det landet som han en gang ga dem. Vi vet jo det. At jødene har vært på flukt, eller levd i landflyktighet, eller diasporaen som vi kaller det, i nærmere 2000 år. For en del av jødene. For jødene som bor i Etiopia, så går denne historien over 2500 år tilbake. Så det er snakk om en lang historie. Det som i dag skjer, når jødene kommer tilbake fra bortimot hele verden, det er ikke bare en tilfeldig politisk hendelse. Dette er noe som aldri tidligere har skjedd med noe folk. Det har aldri hendt at et folk har blitt fordrevet fra et landområde, blitt spredt utover i andre nasjoner, for så å komme tilbake igjen lang tid senere. Moderne forskning sier faktisk at dersom et folk blir drevet ut fra landet sitt og spredt blant andre folkeslag, så vil de bevare sin nasjonale identitet i maks fire år. År. Og Etter maks 400 år så vil man bli assimilert, og man vil bli tyske, tysker hvis man kom til Tyskland. Man vil bli engelskmann om man kom dit, eller svenske om man kom dit. Men jødene, derimot, de har bevart sin identitet som et folk, sitt språk, i 2000 år. Bare det er jo et mirakel. Når jødene i dag kommer tilbake igjen, så er det nøyaktig hva Bibelen har talt om helt tilbake til Jeremia, Esekiel, Jesaja Ja, selv Moses sa det. Før jødefolket fikk landet, så sa Moses at dere kommer en dag til å bli spredd utover blant folkeslagene. Og deretter så skal det komme en dag og en tid da Gud skal hente dere tilbake igjen. Og det er veldig viktig for oss som kristne, og som kirke og menighet. å ikke se på dette som noe perifert for spesielt interesserte. For Bibelen sier faktisk at Gud skal plante dem i landet av hele sitt hjerte. Med andre ord dette er noe Gud gjør helhjerta. Og hvis det er slik at Gud samler dette folket av hele sitt hjerte, ja, da må det jo være noe som angår oss som tror på Bibelen. Oss som kaller oss for kirke og menighet. For det Gud er opptatt av, ja, det bør du og jeg, det bør vi som kristne og menigheten også være opptatt av. Ja, Så hva er det som skjer i våre dager, da, når jødene kommer tilbake? Jo, det beskriver Bibelen veldig klart og tydelig. Flere steder så står det helt åpent og klart at når de kommer tilbake så skal Gud velsigne dem med sin ånd og med frelse. Profeten Esekel sier i det kapitlet vi leste i kapittel 36 videre, etter vers 24 og utover, at han skal ta steinhjertet ut av dem og gi dem et kjønnhjerte i stedet. Han skal stenke rent vann på dem og gi dem sin ånd. Og Det står spesifikt han skal gi dem sin hellige ånd. Det er dette Paulus taler om. Når dette når Han begynner å beskrive i Romerbrevet kapittel 11, om hvordan de falt og fornektet sin Messias, og hvordan det ble til frelse og velsignelse for hele menneskeheten. Og så sier han 'hvor mye mer da deres fylde?' Altså når de kommer inn. Og så skriver han i romer 11 at på samme måte som vi ble frelst ved Guds nåde, vi hedninger, så kommer også de til å bli frelst ved Guds nåde. I et annet kapittel så står det at dere skal kjenne at jeg er Herren når jeg fører dere til Israels land. Med andre ord, det at jødene kommer tilbake i våre dager, har alt Jeg gjentar, det har alt å gjøre med deres åndelige gjenopprettelse, som både profetene og apostlene taler om og skriver om. Det det er dette som det står om. Er det på denne tiden? At du skal gjenreise i riket for Israel. Apostlene var opptatt av deg, for det var dette profetene talte om. Og Så sier jo Jesus at det er ikke for dere å vite når dette skal skje. Han avviste dem ikke, men han ga dem ikke tidspunktet. I våre dager er vi vitne til at Gud gjenoppreiser etter sitt folk. Han bringer dette folket tilbake igjen. Og fortsatt så er det 600 000 jøder i Frankrike. Flere hundre tusen jøder ellers i Europa til sammen. og i Europa. I USA er det millioner av jøder. Personlig så tror jeg at Gud kommer til å hente dem alle sammen tilbake. Esekel sier et annet sted at han lot ingen bli tilbake. Dette er noe av det som Gud gjør spesifikt i denne tiden, og som bortimot alle profetene talte om. Jeg oppmuntrer deg til å være med og se hva Gud gjør i denne tiden. Når det gjelder dette som vi har snakket om i dag. Vær en forbeder. Og du kan også være med som en giver for å være med å utrette dette. I praksis Det står faktisk at hedningene skal bære jødene hjem på sine skuldre. Så du kan ta del i det profetiske ordet. Du kan være en del av jødenes bønner om neste år i Jerusalem. I det du aktivt tar del i det verket som Gud gjør i denne tiden. Som hans medarbeider.